Landsmøte. Byene våre er et fellesprosjekt for hele Arbeiderpartiet. I 2015 satsa vi og vant i 4 av de store norske byene. Plassen vi bor på er viktig for oss alle. Vi som bor i byen er stolte av nærmiljøet vårt, akkurat som alle andre. Det er et adelsmerke for Arbeiderpartiet at vi ser sammenhengen mellom by og land og viktigheten av gjensidighet og fellesskap. Det må vi ikke slutte med. Over halvparten av verdens befolkning bor nå i byer, og tallet øker. I 2050 kan vi være 1 million mennesker som bor i Oslo. Dette århundrets største utfordring er å utvikle bærekraftige byer, slik at vi som bor i by kan leve gode liv i fremtiden. Hva betyr det for de norske byene at de er i vekst, og at vi nå planlegger for at flere og flere ønsker å bo og jobbe i byene våre? Oslo har klart å tiltrekke seg flinke folk og tilrettelagt for at de skal jobbe sammen. Men først og fremst har vi omfavnet endringer. Oslo bygde T-bane på en tid da bilen var konge. Oslo har sett tjenestytende næringer flytte inn i industribygg langs Akerselva, i Lodalen og på Aker Brygge. Vi har hele tiden evnet å ta konsekvensen av at byene vil være annerledes i fremtiden. Arbeiderpartiet har alltid vært fremtidsrettet og søkt nye politiske løsninger. Vi har heiet fram nye næringer og arbeidsplasser, men også nye måter å bo og leve på. Drabantbyene ga arbeiderklassen i byene en helt ny levestandard de tidligere bare hadde kunnet drømme om. Politikken kan ikke holde liv i fabrikker markedet effektivt har forlatt, men politikk kan gi rammevilkår for ny utvikling og bidra til at byer fortsetter å ta opp i seg ideer om mennesker som gjør at byen vokser på nye måter i stedet for å visne. Byer som har mange ben å stå på og som er i stand til å skifte vekt fra ett ben til et annet, er de som vokser og bidrar til å løfte både seg og omlandet inn i fremtiden. Byer som hviler på en enkelt søyle, om det er en råvare eller en hjørnesteinsindustri, står mye mer utsatt til når historien beveger seg fremover. Storbyene må fremover utvikles som smarte byer der man kombinerer teknologi og digitale tjenester som kan bedre livskvalitet og miljø. De offentlige transportsystemene må utnytte digital teknologi så bra at folk velger bort bilen. Nå trenger Oslo en ny T-banetunnel tvers gjennom byen. Dette er en fremtidsrettet løsning på byens utfordringer. Vi trenger en politikk som gjør at folk kan komme seg dit de skal uten å stå i kø og uten å forurense lufta vår. En by er summen av de som bor i den. Fellesgoder som kollektivtransport, naturopplevelser, lekeplasser og bibliotek er motor for utjevning, likhet og livskvalitet. Byer er også et gode for oss som ikke bor i by. Kulturtilbud som Tromsø Filmfestival, konserter og Bislett Games er gode tilbud også for tilreisende. Arbeiderpartiet skal være med å utvikle og ta vare på fellesskapsarenaene i byene våre og gjøre dem stadig mer tilgjengelige. Slik bidrar vi til at byene blir for alle skal jo med, også byene våre.